Hvis du er kjent med konseptet om rette linjer fra videregående skole, kanskje du husker sånne ting som at rette linjer, de har formen y er lik ax pluss b. Der a, det er da stigningstallet. Det forteller oss litt om hvor bratt din linje kommer til å være. Og hvis a er negativ, så vil det også være at den går nedover. Mens hvis den er positiv, så går den oppover. Og b, det er da konstantleddet, som forteller oss noe om hvor den linja her skjær y-aksen. Og det her er også noe vi overfører når vi skal lage en regresjonslinje. Fordi det her er uttrykket for regresjonslinja som vi skal tegne. Så da får vi y er lik, og a, det er jo da den konstanten som er ganget på x-en. Og det vil jo da være minus 0,0763. Minus 0,0763 ganger x. Og b-en, som da er konstantleddet, det er i det tilfellet her 5,395. 5,395. Så det vi skal gjøre er å tegne observasjonene og den estimerte regresjonslinja inn i et spredningsdiagram. Det jeg har gjort for det å tegne observasjonene, det er at jeg har juksa og gjort det i GeoGebra. Så jeg har på forhånd tegnet inn alle de punktene her. Og punktene, det er rett og slett x-verdi 1 og y-verdi 5,27. Og så neste punkt er da x-verdi 2 og y-verdi 5,38 og så videre. Det ser du her. 1, 5,27, 2 og 5,38. Så det punktene her, det er rett og slett laget ved å bruke sånne tupler x, y. Der x-verdien henter vi fra den første linja, og y-verdien henter vi fra den andre linja. Så det er observasjonene. Og når vi skal tegne den estimerte regresjonslinja, så kan vi også gjøre det i det samme diagrammet. Da bruker vi bare det uttrykket her. Så hvis jeg flytter det litt bort hit nå, vi kunne også bare brukt det her direkte, det er ikke noe problem med det. Sånn. Så kan vi lage linja y er lik minus 0,0763x pluss 5,395. Og da har vi fått regresjonslinja vår. Så dette er da en linje som prøver å estimere en rett linje ved hjelp av de punktene her. Nå finnes det jo ikke noen rett linje som går gjennom alle de punktene her, for du ser jo at noen ganger så stiger det, noen ganger så synker det, og så begynner det å stige igjen. Så vi kan ikke estimere den med en rett linje helt nøyaktig. Men dette vil da være det nærmeste vi kan komme. Nå ser jeg at den har rundet av de verdiene mine litt, men jeg tror faktisk den har tegnet det riktig allikevel. Vi vet jo for eksempel at det beledet her, det er jo det punktet, eller den høyda, der linja vil skjære y-aksen. Så ca. 5,4, det ser vi jo stemmer ganske bra, fordi den ligger litt under halvveien mellom 5 og 6. Så det stemmer ganske bra. Og i tillegg så har vi en negativ a-verdi, som betyr at linja skal synke, og det gjør den jo også. Det er i tillegg et ganske lavt tall, som betyr at det ikke skal være spesielt bratt, og det er den jo heller ikke. Den går ganske flatt, selv om den synker litt hele tiden. Så det er prosessen med å tegne observasjoner og en regresjonslinje. Det vi kan se på er jo at det eneste vi har brukt for A og B her, det er jo at vi har brukt at estimatoren for y-verdien er lik beta 1 ganger x pluss beta 0. Og det har vi egentlig bare konvertert til den enkleste formen av en rett linje, som er y er lik ax pluss b. Men a i det tilfellet her er bare lik beta 1, og b er lik beta 0. Så det å tegne regresjonslinje, det er egentlig bare det å huske ting vi allerede har lært på videregående.